bruker den. Kan bare være sånn. Så kan du bare være, så kan du bare være sånn. Du kan finne en til på 5 centimeter. Du kan bare tenne opp igjen. Ja. Du bruker 3-5 centimeter da. 3 centimeter. Ja, det er ikke finne en 3. Ja. Skal ikke kappe den. Du trenger 5-20. Du trenger du ikke. Det er jo god klubb, mange som stiller på dugnad. Ja, det er veldig kult.